da er vi ute og går en tur i busjen. Så kommer uttrykket langt ut i busjen. Godt til, vet du, det passer fint her. Så nå hender det at jeg går og tasker meg en tur da, før jobb. Grunnet buss, som da er veldig tidlig fremme før jobb. Så har jeg da 3 kvarter å slå jeg litt tid på. Da oppsøker vi bussen, og så prøver vi å se om vi kan se noen morsomme dyr. Og det er sånne kenguruer og edderkopper, vet du, og sånne ting. Er i harmoni med naturen. Neida, jeg er vel ikke det. Jeg er bare litt nysgjerrig, egentlig. Ja, vi får komme tilbake hvis det skjer noe spennende her. Hei, hei.